tror vi filmer. Ja, jeg tror det er jo. Er det greit at jeg bare en sånn? Ja! Feel like home! Spennende! Hallo! Exciting! Hallo! Hey guys! Hei Emma! Hallo! Nå sitter vi i min leilighet i Tønsberg. Og vi har bare sittet og redigert i dag, og så skal du huske den da. I dag så skal jeg i hvert fall starte en ny serie på kanalen som heter Pepsi Prat. Pepsi Prat er egentlig bare at jeg inviterer mine venner som har noe spennende i livet sitt, sånn influensere, youtubere, like Emma here, snakker om livet, updates, egentlig bare sånn mukbang, interview kind of thing. Så vi kan starte med å fill our glasses with some Pepsi. Vi har allerede drukket litt Pepsi. Oh yes. Oof. She actually beefy. Tenk på broren din. Jeg tenker sånn alt bare av Vitus var sånn, ah, skinny queen, skinny. Broren min ligger og sover i TV-stua, skjønner du? Så ja, men i hvert fall så har jeg forberedt noen spørsmål, litt sånn, for å få samtalen i gang. Så hva driver du med om dagen, Emma? Ikke noe, nei, jeg tror jeg driver med YouTube da. Ja. I det siste så har jeg hatt veldig sånn sperre på hele YouTube-greia. Jeg sliter ikke så veldig med å finne motivasjon, men jeg sliter liksom med videoer. Ja. Og det at jeg er så sykt perfeksjonist når det kommer til YouTube, og liksom redigering og så har jeg alt det der. Hele influencer-greia, sånn Instagram. Ja. Det, og så har jeg veldig mange spennende prosjekter på gang, som jeg kan si noe. Kan ikke si noe om det, Sverige. Og du bor jo ute. Oh my god! Ja, og du bor jo her i Tønsberg. Mm-hmm. Hvordan føler du det er? Føler du det går fint sånn i forhold til... For du er jo mye i Oslo og sånn. Uh-huh. Sånn, ja, du er jo i Oslo ofte. Ja, jeg føler egentlig det går ganske greit å bo i Tønsberg. Ja. Men jeg tror det hadde vært enklere på en måte å bo i Oslo, men samtidig så er det liksom sånn... Eller sånn, egentlig sånn karrieremessig føler jeg egentlig. Men jeg takler det fint å liksom ta en togtur inn til Oslo der, liksom. Ja, det er bra. No big deal. Og du tar bare en sånn en time med tog. Ja, ja, det er jo noe stress. Så nå så har du tatt et friår fra videregående og fokuserer fullt og helt på sosiale medier og sånn da. Hvordan føler du det her? Føler du forfylt hverdagen dine og sånne ting? Jeg synes det har vært litt vanskelig å gå fra liksom, den overgangen til å liksom, ha skole og ikke noe på en måte sånn veldig sånn jobb til at nå så skal jeg liksom jobbe fulltid. Selvfølgelig så er det sånn at jeg kan bestemme mye om hva jeg vil gjøre selv og sånn også, og hvor mye jeg skal gjøre. Men jeg synes i hvert fall det vanskeligste har vært å komme i en rutine på en måte da. Ja. Og liksom finne ut sånn, ok, da skal jeg våkne, da skal jeg liksom svare på mails, da skal jeg filme en video og redigere den. Kanskje liksom, da skal jeg liksom planlegge hva jeg skal gjøre denne uka. Sånne ting da, det er det jeg liksom sliter mest med, for jeg har ikke lyst til at det skal bli sånn at jeg liksom nå er sånn businesswoman, one-on-one liksom. Nei. Jeg vil liksom fortsatt ha en liksom sånn ungdomstid hvor jeg på en måte slapper av, og ikke liksom stresser så veldig mye da. Jeg har mye å gjøre da, i hverdagen. Så det har gått veldig fint, og det er jo ikke sånn at jeg liksom ligger hjemme hver eneste dag og liksom bare er i senga på TV. Nei. Det er jo sånn, selv om jeg ligger i senga, så svarer jeg på mails og redigerer en video. Jeg tror det er veldig viktig sånn, hvis man liksom skal droppe ut, eller vite at man har en plan, og det har jo det jo. Fordi det kan jo enkelt bli liksom da sånn at man bare, ja, hvis ikke man har en plan, så ligger man jo bare hjemme og ikke gjør en drift, liksom. Ja, men det jeg tror også er det at jeg tror liksom mange ser det sånn, ok, du laster ikke opp så veldig mye på YouTube, derfor har ikke du noe å gjøre. Og det er jo sånn at jeg har nå veldig mye prosjekter på gang, og samarbeider som liksom er litt større, da. Men jo, så er jeg jo liksom inne i Oslo for sånn modellgreier, og det er liksom, det er veldig mye frem og tilbake til Oslo. Ja. Jeg vil jo si at det er så å si jeg er en gang i uka, hvertfall. Så ja, jeg gjør mer enn hva jeg tror folk tror. Ja, jeg tror folk tenker at YouTube er dritenkelt, at det bare er liksom sånn, bare last opp videoer liksom og sånn, men det er faktisk ikke det. Det er liksom en kjedelig side ved det, og så er det liksom den siden som er gøy. Ja. Jeg gleder meg til liksom, når det blir litt sånn enklere tider, når det blir litt lysrute, jeg føler det kommer til å bli mye enklere for meg også å liksom lage videoer, vlogge, ta med folk på hva jeg gjør. Og kanskje at jeg ikke føler så veldig hardt på liksom det at sånn, alt det jeg legger ut blir likt, for det jeg liksom har følt på. Ja. Så liksom alle bloggene mine er helt like, det er sånn jeg drar til veninner, er på kjøkkenet deres, står der og danser litt, og så går vi og ser på en film, liksom. Det er sånn, det er ikke så interessant å se 500 ganger, nei. Men nei. Jeg har i hvert fall, og så skal jeg til
LA? Yeah! Oh my god! Det har ikke sagt det faktisk enda på kanalen. Vi skal på solakrese til USA, til LA, 3 uker I sommer. Ja. Altså, det blir sykt gøy der. Aha. Emma, meg og Alex. Mm-hmm. Andra. Alexandra. Yes, det blir dritgøy. Jeg gleder meg skikkelig. Aha, jeg også, skikkelig. Altså, jeg bare litt redd for meg. det der jordskjelvet som jeg hørte skal komme da. Men det skal jo, de sier ikke at det skal komme liksom når vi der. Nei. Men de sier bare sånn at det kan komme når som helst. Har du det bra content da? Og dø. Vi hadde fått sykt mange views. Ok, ja. Nei, men så hvertfall bare sånn til alle sammen som sånn, jeg må laste opp mer. Dere trenger ikke å vente helt til sommer, for det kommer Nei. Helt inn. Nå har jeg faktisk flere videoer som jeg faktisk har uredigert, som jeg skal redigere. Så ja. Yay, lucky me, eller sånn, ja. Ok. Men ja, så hvertfall i LA kommer til å blogge. Ja, jeg gleder meg så sykt å vlogge i LA. Ja, skikkelig. Jeg har snakket litt på YouTube-kanalen min før om at jeg kanskje liksom har, jeg har tenkt liksom på å bytte det engelsk, sånn som du gjorde. Og så har jeg liksom ikke finnet rett i tiden, og så har jeg vært liksom sånn, jeg må vente litt til jeg på en måte føler det komfortabelt og sånn. Så tenker jeg sånn, jeg kan prøve litt i USA, for der er det vært så naturlig å snakke engelsk. Aha. Så jeg tenker å prøve å vlogge litt på engelsk i USA, bare sånn for å se om jeg liker det. Og hvis jeg liker det, så kan jeg at jeg fortsetter, og hvis ikke jeg liker det, så ja. Fortsetter jeg på norsk liksom, det bare sånn for å prøve, for at der det sånn, der snakker jo alle engelsk, så det gir mening å prøve der. Ja, ja, og det du eventuelt også kan jo lage en ny kanal som snakker engelsk. For jeg fant ut at jeg også vil laste opp norske videoer nå. Ja, så du lager en norsk kanal også. Så jeg lager en norsk kanal. Ja. Jeg vet ikke helt, jeg føler at jeg skal konsentrere meg litt med å kanskje få opp litt mer på den engelske. Og så heller, liksom komme litt i rutine da, og så kan jeg heller liksom finne ut hvordan jeg skal gjøre med den. Ja. Men nei, for jeg bare tenkte det at det liksom gøy å opprettholde noe her også på. Ja, for det liksom sånn, det mer personlig liksom når man norsk og snakker norsk sånn. Ja, jeg tror liksom mine norske følgere setter pris på det, som liksom så på meg først når jeg snakket norsk, og nå snakker jeg engelsk, og da blir det litt sånn litt sånn upersonlig. Liksom noen så, hvert fall som kanskje ikke forstår engelsk så godt også. Da skjønner jeg, Emma, du har jo en populær YouTube-kanal. Ja, jeg har det. Ja, jeg vet. Hva tror du hemmeligheten bak suksess er? Jeg føler alle sånne journalister som spør om sånn, hva hemmeligheten bak suksess, Emma? Ja, men det seriøst alle. Be yourself, liksom. Ja, men det seriøst det. Altså sånn, folk ser på meg fordi at jeg meg selv, tror jeg i hvert fall da. Ja. Eller selv om så, ok, nei. Det fordi du pen. Ja, men det seriøst alle kommentarene mine sier det da. Men det veldig hyggelig da. Ja. Men det sånn, jeg håper de ser meg på grunn av personligheten min. Ja. Nå har hørt seg litt sånn stuck up, jeg ikke det altså. Jeg tror det viktig at du på en måte viser personligheten din. Ja. Og bare gjør det du interessert i å gjøre på din kanal. Så kommer de som også interessert i det til å bare følge med. Kanskje din kanal bruker litt lengre tid på å vokse enn hva andre personer sin gjør. Men jeg tenker så lenge du synes det gøy, så er det verdt det. Og da burde du bare fortsette til liksom, ja. Did he wake up? I don't know. Det jo masse YouTube-brek. What a fish in the sea. Ja. Ja, så jeg tror det det viktigste, bare være deg selv, og bare liksom skap quality content, i stedet for sånn. Altså sånn, det må ikke mye til for at det skal bli liksom quality. Nei. Du trenger bare liksom lys, sånn at de ser deg. Ja. Du kan bruke iPhone også. Ja. Det gjør jeg noen ganger i bruken. Ja, same. Bare sånn, tar opp iPhone i stedet for å ta opp kamera. Og det går jo egentlig helt greit. Og nå som jeg inne på YouTube og sånn, hva skal jeg spørre om da? Ja. Oh my god, hva skal jeg spørre om? Jo. Hvilke videoer får du best respons på? De som får best respons, vent da, la meg se. Ja. Altså sånn sminkevideoer og sånn. Blir ganske populære. Hårvideoer også, for jeg tror det respons på. Når jeg farget håret, den fikk sånn 1,6 millioner. Ja, herregud. Crazy. Og så klippet jeg håret til venninna mi, og da hadde jeg liksom det, og den fikk 414,000. Ja. Litt sånn forskjellig egentlig. Det veldig forskjellig, men jeg tror liksom sånn sminkevideoer, samtidig som vlogs også, eller sånn, jeg vet ikke, altså jeg følger egentlig, Wow! Nei. Ja, jeg tror liksom sånn, litt sånn der sånn girly videos, i hvert fall på min kanal, sånn sminke, hår og morning routines og sånne ting, det får ganske bra respons igjen nå. Ja, cool. Så det spennende da. Og her om dagen var det jo Valentine's Day. Hvordan går det med kjærlighetslivet ditt? Boo! Yeah. Mm-hmm. Men du har jo folk in the DMs da. Nei, altså jeg får jo noen DM'er som sånn, oh hello, hello, wanna go out and eat with me? Så jeg sånn, ja, sure! Nei, til og med. Nei, men det er ganske mange sånn creepy old men som sånn, hello! Hi. Send feet!
Nei. Nei, får du det? Uh-huh. Selv fint. Det sånn. Du burde sende føttene dine, da. Sånn. Ok, ja. Nei, men, men altså, jeg har liksom ikke vært så veldig sånn på kjærlighetslivet heller. Nei. Ta det som du kommer. Ta det som du kommer. Rett og slett. Same. Du har vel noen crushes? Ja. Expose them. Jo, bare si det. Det kan du ikke ta med. Hva sa du? Nei, men ok, så Michael Jackson. Ja. Oh. Big crush. Enrique Iglesias. Ja. Yes! Men uten det så er det bare sånn, se skikkelig ut på sosiale medier hele tiden. Ja. Vent litt nå. Jeg kommer til å ta det med, eller hva det? Vil vi drikke Pepsi Max, så ja. What can you expect? For meg funker egentlig ikke mål så veldig, fordi jeg glemmer de bare. Sånn. Ja, ja, men sånn er det med meg, så jeg tar det egentlig veldig som det kommer. Ja. Og det er sånn jeg har levd egentlig hele livet mitt, bare sånn, ta det som det kommer. Ja. Bare vent, blir til sommer. Ja, men det er... Du husker den sangen? Nei. Det kommer, hver vinter blir til sommer. Du er så flink til å synge. Ja, men jeg har i hvert fall også veldig lyst til å flytte til utlandet. Ja. Men jeg vet ikke helt om jeg vil flytte til Kalifornien lenger, om jeg, eller om jeg vil flytte til Florida. Ja. Men jeg har i hvert fall flyttet til USA en liten periode, tror jeg. Same. Yeah. We're gonna buy an apartment together. Ja. Nå er vi egentlig ferdige med sånne spørsmål og sånn. Har du noen, har du noe du har lyst til å komme med, eller er vi, are we done? Any updates? Updates? Kan vi ikke si at... Kom i DM-en din. Nei! Men jeg kan si det. Nei! Hvorfor ikke? Det er jo dritkult. Han er ikke norsk. Jeg vet. Hvordan kan du få se det? Fortsatt, jeg vil ikke. Du kan jo si at Chris Brown sendte meg hjem da. Gjorde han? Nei. Men da, ok, vi kan ta alt det her på nytt. Ja. Vi var litt inne på DMs og sånn i sted. Uh-huh. Og vil du nevne kanskje den sykeste personen du har fått til DM av? Ja, det kan jeg, vet du. Noen sånne musical.ly stars som er sånn, hello. You live in LA? Ja, det er det du får si. You live in LA? Så jeg sånn, no, I live in Tønsberg. Jeg vet liksom ikke helt. Jeg har ikke fått av så mange syke, liksom. Jeg har fått noen DMs av for eksempel noen sånn amerikanske YouTubere. Ja. Og så har jeg fått... Så får jeg ganske mange sånn DMs for sånn... Nei... Sånn photographs og sånn da. Ja, fotografer. Sånn en stor i LA. Jeg tør ikke å si sånn her. Jeg fikk DM av en ganske sånn stor fotograf i LA. Ja. Som fotograf for mange sånne YouTubere og sånn. Ja. Så bare, hey, if you're welcome to LA, hit me up, og jeg er sånn. Du kan jo hit them up in the summer. Ja, så jeg blir ganske sånn starstruck når jeg føler det. Ja. Det er ganske morsomt. That's egentlig it. Det er om du redigerer bra, så jeg ikke hører som en stuck up bitch. Ja, jeg skal gjøre det. I will. La oss drikke opp siste. Skal vi ta en skål? Og så skal vi shot. Ja. Takk for at dere så på denne videoen her. Gjerne gi en tommel opp hvis dere vil se flere Pepsi-prater på kanalen. Og kommentere hvem jeg skal ha med på neste episode. Nei. Du har nettopp vært med, Emma. Ja. Og så snakkes vi i neste. Subscribe to my channel. Subscribe to Emma. Link i bio. Så snakkes vi i neste video. Bye. 'Cause I've been so long, so long.